altså saksbehandlingsregelen i barnefordelingssaker, og så litt om høring av barn. Det er en del av dette tema. Jeg jobber som sagt bare med disse sakene her. Jeg har hatt noen sånne foredrag tidligere, og det gjentar jeg denne gangen nå, at jeg setter ting på spissen for å få frem poenget, så dere må ikke ta alt jeg sier bokstavelig, men det er for å få frem tankene rundt det, så dere skal tenke litt selv om. Jeg vil tredele dette foredraget. Først er det en veileder fra 2004, som på en måte var starten på disse nye reglene om saksbehandlingsreglene. Den heter veileder Q-15-2004, og der står går det gjennom hele prosessen som man kan lese seg gjennom. Så det er veldig lurt å lese den hvis man skal inn i en rettssak selv, for da vet man litt mer om hva man kan forvente, hva man kan kreve, for det er en del advokater eller dommere som ikke kjenner den helt. Så på en måte, der kan man på en måte fange de i, dette er jo da strid med vedtektene, og da er det ikke så lett for de å fortsette med ensidigheten sin, for det er en del ensidighet i dette nye systemet nå, hvor dommerne på en måte har blitt en slags sånn småkonger, hvor man må kjempe litt hvis man vil få noen endringer i hva dommerne har bestemt seg for. Jeg er ferdig med den veilederen, så er det et brev fra departementet fra 2009, hvor de på en måte evaluerer denne ordningen. Skal vi se litt hvilke erfaringer de hadde da med ordningen etter 5 år. Og så skal jeg på seminar nå til høsten, hvor de skal på en måte i regi av departementet, hvor de skal også nok en gang evaluere ordningen. Og da kan vi se litt hva de er opptatt av nå, om det er det samme eller om det er nye ting. Å være part i en sak om barn i en domstol i Norge, for det første koster mye penger, og for det andre så er det jo selvfølgelig en stor belastning for alle. Og da er det selvfølgelig viktig at når du først er der, at du ender best mulig for barna dine. Altså det er jo målet for de aller fleste, ikke for alle, for noen er jo opptatt av andre ting også, men altså for de fleste så bør det være det viktigste, og da er spørsmålet hvordan man skal nå det målet. Det målet, det når man ikke av seg selv. Altså man må på en måte tenke hele tiden strategisk. Altså hvordan skal jeg posisjonere meg? Hvordan skal jeg få til dette? Hvordan skal jeg få dommeren med på dette? Hvordan skal jeg få sakkyndig med på dette her? Før man kommer så langt, før saken i det hele tatt starter, så må man megle. Lovbestemt megling. Og det ender da en meglingsattest. Hvis dere har en meglingsattest liggende, så må dere sjekke at den ikke har gått ut på dato, for de har en tidsbegrenset varighet. Men dere må altså ha en gyldig meglingsattest for å kunne gå til domstolene. Det er ett unntak, det er hvis ting haster veldig, da kan dere sende inn en begjæring, og da kan dere få behandlet saken før dere er ferdig å megle. Men dere må følge opp allikevel med en megling og meglingsattest, og så sender dere inn en stevning. Etter at dere er ferdig med meglingsattesten, så må dere sende et varsel i henhold til tvistemålslovens 5.2. Der skriver man at hvis ikke man blir enige om nå, så går jeg til sak, og da blir det en rettssak om dette. Og så skal man da helst skissere litt hva man ønsker. Og noen ganger så kan det brevet gjøre at man kommer i en dialog, og det blir ikke noen rettssak allikevel. Så det er noe som ikke er så gammelt, det systemet der, men det er et veldig fornuftig institutt at vi har fått til dette. Det neste trekket er da at man må sende inn en stevning til domstolene hvis man ikke blir enige. Og det svares med tilsvar. Etter at vi fikk denne meglingsordningen, så er det faktisk veldig viktig å presentere seg godt i både stevningen og tilsvaret. Hvis man ikke gjør det, så er problemet at når man kommer i de meglingsgreiene, i disse rettsmøtene, så kommer man egentlig ikke noe særlig til med realitetene. Altså, da skal alle være gode venner, og man skal ikke snakke om konflikter. Man skal helst ikke snakke om noen problemer i hele tatt. Og da er det viktig at man presenterer seg på forhånd på en fornuftig måte. Hvis man ikke gjør det, så kommer man litt på hæla. Så stevningen og tilsvaret, det er på en måte visittkortet ditt, det er inngangsbilletten din til rettssaken. Og det førsteinntrykket dommeren og sakkyndig har av deg, det er baserer de på enten stevningen din, eller hvis du sender inn tilsvaret. Når det gjelder hvor man sender inn en stevningen, så er det til der den rettskretsen hvor barnet har bopel, det er utgangspunktet. Hvis man sender inn feil sted, så skal ikke saken behandles ved den domstolen, og da skal den egentlig videresendes til den riktige domstolene. Unntaket er hvis du sier, nei, det er ikke så farlig, jeg kan godta at den blir behandlet ved feil domstol.
Noen gang kan det faktisk være ganske fornuftig. La oss si at du føler at du trenger mer tid, eller at du av andre årsaker tenker deg at det bedre at ikke det går for fort dette her, så kan det være et alternativ å si at denne må avvises, og så sendes videre. Men hvis du tenker at det haster veldig, så er det fornuftig, selv om det feil domstol, å si jo, det greit. Men det man må vurdere hele tiden hvis det skjer. Hvem er dere møter i domstolene? Altså, vi har en endring nå i samfunnet hvor på en måte, det er en artikkel som sto nå i Aftenposten, hvor det står at ca. 8 av 10 psykologistudenter i dag på Universitetet i Oslo, de er jenter. I tillegg så er det nå blir flere og flere advokater som er jenter. Og det betyr at hvis dette fortsetter, så vil man møte mer og mer kvinner i norske domstoler på alle arenaene, både som dommer, advokater og sakkyndige. Og det spørsmålet er, altså må man endre strategi da, hvis det blir sånn? Det kan godt hende at det er i ferd med å bli sånn allerede. Må man tenke på det? Ja, kanskje må man tenke litt på, for jenter tenker litt annerledes enn gutter. Så kanskje man må da ha det litt i bakhodet også, når man skal forhandle. Når man går inn i domstolen. Så man må alltid se hvem er det man møter, og så må man være litt åpen for å på en måte tilpasse den virkeligheten man blir presentert, fordi du har ikke noen innvirkning på hvem, i hvert fall ikke hvem som er dommeren, det er det domstolen som bestemmer. Man kan ha en innvirkning på hvem sakkyndig er, men det skal jeg komme tilbake til. Saker om barn, de er det vi kaller delvis dispositive. Det betyr at domstolen har en selvstendig plikt til å sjekke at saken ender til beste for barnet. Altså det er grenser hvor mye de legger i det, men altså i utgangspunktet så skal de, hvis de mener det, domstolen mener det er nødvendig med egne undersøkelser, så skal de gjøre det uavhengig av at partene vil det. Altså på papiret så er det sånn, så de har da en egen plikt til å vareta barnet ditt. Grunnprinsippet for denne saksbehandlingen er at det skal skje så fort som mulig. Altså det skal gå liksom man skal liksom prøve å ha en sånn ganske bra fremdrift i disse sakene. Samtidig så er det sånn at mange saker trenger litt tid til modnes, og da på en måte, det er i strid med det på en måte, men det er også innenfor rammen av hvordan man tenkte seg disse reglene. Så ofte kan det gå tre rettsmøter, og kanskje 3 til 4-5 måneder mellom hver gang, så en sak kan faktisk gå over et helt år, før på en måte det er ferdig, før man vet om det kan bli en endelig avtale eller ikke. Så disse sakene kan trekke ut i tid. Samtidig så har ofte domstolen en sånn der statistikk, hvor de på en måte de blir målt hvor effektive de er, så da vil det ofte det blir press på det, motpress på det som kanskje er fornuftig at tiden går litt. Så blir det motpress av dommeren at statistikken skal se bra ut. Så på en måte det er en del sånne hensyn her, ikke sant? Og da er det viktig å, hvis man ser at det er lurt at tiden går, så er det selvfølgelig viktig at man er med på å stritte imot, ikke sant, og så fokusere på hvorfor det trengs tid her. Man kan liksom, altså ofte så, dommerne har ofte sin personlige agenda, som ikke alltid har noe med barnets beste å gjøre, det har ofte noe med dem som personer å gjøre. Og hvis dere har da en svak advokat, eller en litt ikke så flink sakkyndig, så kan dette gå litt skeis. Altså det kan gå litt for fort i svingene, og man får egentlig ikke frem virkeligheten. Altså det står i veilederen at retten skal påse at rettsforlik ikke er til barnets beste, ikke inngås. Og så står det at parter som føler seg tvunget til å inngå rettsforlik vil sjelden være motivert til etterlivet i forliket. Altså dette er et ordspill, ikke sant? Fordi at vi alltid møter et veldig stort press i sånne saker som dette her. Altså man blir alltid presset. Altså det er variabelt hvem av partene som blir presset mest, men det er i hvert fall alltid en som blir presset. Og det er veldig sjeldent at det går to parter ut fra en rett og har inngått en avtale, og begge er kjempefornøyde. Det skjer ikke. Så alle blir presset, og det er spørsmålet hvor god man er til å stå inn på press, både advokaten og parten. Derfor så må man helst, før man går inn i retten, ha noen sånne minimumsterskler, så man vet, altså hvis det kommer dit, så må man si nei takk, dette passer ikke, jeg ønsker ikke dette. Hvis man ikke tør det, og det er en del som ikke tør, så blir man overkjørt. Så på en måte man må ha gode strategier på forhånd om hvordan man skal håndtere denne meglingen, som egentlig er veldig fornuftig, men ikke alltid.
saksbehandlingen, disse sakene skal være til barnets beste. Det liksom den klare regelen. Det jo et skjønn, så det liksom ikke noe vitenskap I det, men liksom det, da, det betyr at på en måte man skal ha fokus på barnet. Og barnets beste, det på en måte en helhetsvurdering. For eksempel, hvor, hva best for barnet, hvor skal det bo, så går dette på. Så Høyesterett har sagt at det man skal legge vekt på barnets mening, risiko og miljøskifte, best mulig samlet foreldrekontakt, følelsesmessig tilknytning til hver av foreldrene, tilknytning til søsken, stabile forhold I hjemmet og omsorgsmuligheter fremover. Så det på en måte en sånn hele situasjon. Men I dette meglingsinstituttet så det ikke egentlig plass for å snakke så mye om alle disse momentene. Og derfor det I hvert fall veldig viktig at du får presentert I stemningen eller tilsvaret ditt. Så kanskje det blir din hemmelighet og ingen får vite det. Og det jo, da har du ikke taklet saken din godt nok. Hvis ikke du får frem alle aspektene. Det ditt ansvar. Det ikke, du kan ikke forvente at dette et helt rettferdig system. Du må liksom skape din egen rettferdighet her ved å selge inn saken din på best mulig måte. Når det gjelder hvilke tiltak som skal iverksettes, så det dommeren som bestemmer det. Altså, alle andre kan komme med mening, men når det kommer til stykket, så det dommeren som bestemmer. Og det klart... Da man litt an på avhengig av hvem dommeren og hvilke holdninger dommeren har til de forskjellige tiltakene. Som hovedregel så blir det et saksforberedende møte, og der det normalt en psykolog til stede, en sakkyndig som skal hjelpe til. Og det møtet blir ofte avtalt da etter at tilsvaret har kommet inn. Det liksom utgangspunktet at man skal vente helst til tilsvaret har kommet inn, og så tar man tak I den datoen. Det skal gå ganske fort, for ellers så får man liksom ikke, det skal ikke gå lang tid før man sitter I retten. Men samtidig så har domstolene mye å gjøre, for eksempel her I Oslo Tingrett så har de mye å gjøre, og da kan det fort ta en 3-4-5 måneder allikevel. Andre ganger så går det på 14 dager. Så det helt umulig å vite på forhånd hvor fort det går. Så det kan man ikke vite, men sånn statistisk så pleier det å gå på, man I rettene 1-2 måneder etterpå. Det sånn, det vanlige, men det kan gå I alle retninger. For eksempel sommerferien så går den imellom, da kan det gå fort, gå 4 måneder. Dommeren vil da ofte ha en sakkyndig I saken, og, og da spørsmålet om hvem det blir. Og I utgangspunktet så står det da I veilederen, at partene bør få uttale seg om valg av sakkyndig. Herunder habilitetsspørsmålet. Og det betyr at sakkyndig like viktig person I en sak som dommeren. Ofte så det sakkyndig som, på en måte, som motoren I avgjørelsen. Hvis sakkyndig har tatt et standpunkt, så det veldig få dommere som stritter imot da. Og da blir det gjerne dommeren sakkyndig mot den av partene som på en måte må gi seg. Så det betyr at hvis man gjør et dårlig valg av sakkyndig, så kan det fort, har man kanskje tapt saken før man har sendt inn stevningen. Hvis man har en advokat som ikke likegyldig til valg av sakkyndig, så det bare flaks om man får en god sakkyndig lykke. Så der må man ha, I hvert fall unngå de verste, og det en del som helt totalt ubrukelige. I hvert fall det litt an på hvilken side du sitter på, eller I hvert fall for fedre så det en del sakkyndig som hvis man får en av de, så det ikke noe vits å prøve noe 50-50 eller å få omsorg, altså stort sett ikke få omsorg eller så. Det en del sånn fyr personer som man må vite, og da kan man si at de godtar vi ikke, fordi megling frivillig. Og det ingen som kan tvinge deg til megle, og det betyr at dommerne også interessert I å få til en sakkyndig som alle kan leve med. Derfor det viktig at advokaten deres ivrig på å kommunisere med domstolene hvem det skal være. Som jeg sa I sted, så det da ett saksforberedende møte, men det kan bli to, og det kan bli tre. Om det blir to, så det avhengig av at man blir enig om en avtale I det første møtet. Og da kan man avtale egentlig hva som helst. Det som utgangspunktet for den sakkyndige at han eller hun får et mandat fra dommeren.
det är helt enkla ting. Det är ofta vem man ska eller hun ska snacka med. Ja, det är stort sett det du går på att läsa dokumenter. Och så blir frågan bör sakkyndig snacka med partene før første rettsmøte eller etter første rettsmøte. Og der er det, der kommer dette inn med at det er forskjellige dommer mener forskjellige ting. Noen synes det er helt veldig fornuftig å ha at sakkyndig snakker med partene på forhånd, mens andre sier at det er helt utelukket og det går de ikke med på. Ja, det viser egentlig litt av svakheten med dette systemet, at dette er så personlig, at det er liksom dommerens skjønn om hva som er fornuftig her. Altså jeg mener jo at selvfølgelig at det er mye bedre at sakkyndige har snakket med partene på forhånd, fordi da begynner man ikke helt på null, og da kan man kanskje spare ned et rettsmøte, og ut fra sånn kostbarhetssyndrom, altså hvis man tenker at dette koster penger, så er det selvfølgelig mye mer fornuftig at mest mulig blir gjort på forhånd. Så hvis du da møter en dommer som sier nei, det er ikke snakk om, jeg har aldri, sakene snakker aldri med partene på forhånd i mine saker, så er du helt avhengig. Da må du bare si at ja, da er det sånn. Og da nytter det ikke å gå en sånn svær konflikt med sakene, da må du akseptere at sånn ble det denne gangen her, og så kan man da si på siden at dette er kanskje svakhet i systemet, at dette blir for personlig. Når man har meglet disse gangene, og ikke det fungerer, eller hvis man kommer til at man ikke vil megle, så er det et alternativ som man kan komme med sakkyndig, at de får et sak, at de skal komme en sakkyndig erklæring. Det er også det vi kaller en utredning. Forskjellen er at dette meglingsinstituttet, det er gratis. Den jobben som sakkyndig gjør i den meglingen, koster ingenting for dere. Det er staten som betaler det. Mens en utredning, det må partene betale selv. Da snakker vi fort om 50-60 000 for den jobben i første instansen, og så skal man kanskje dele på to. Men i hvert fall det er dyre saker, derfor så blir det gjort en del arbeid da helst i forkant, før man eventuelt kommer dit. Hvis folk har fri rettshjelp, så går dette på fri, det deres del på fri rettshjelpkvoten, så de betaler ikke, men hvis du betaler selv, så må du betale enten hele eller halve sakkyndig normalt i hvert fall. Noen ganger så er det den ene som får hele regningen, men det er ofte hvis det ligger til rette for det. I megling så er det litt sånn pø om pø om det blir skriftlighet, altså om sakkyndig lager når de da gjør disse utredninger, om det blir skriftlig ut av det eller ikke. Det er liksom litt opp til dommeren, er litt opp til sakkyndig. Ofte så er det veldig greit, og det står også disse veiledningene, at ofte så kan det være greit at det blir skrevet noe ned, for da kan man bruke det senere i saken hvis man blir ikke enige. Men det er også en del dommere som sier nei, jeg skal ikke ha det skriftlig, for de mener at det er konfliktskapende at det er skriftlig. Og da er det fremdeles, da kommer jeg tilbake til det, altså selv om jeg da mener at det bør være skriftlig, så blir det ikke skriftlig, for det er dommeren som bestemmer, og det er sånn, man må akseptere disse tingene her på en måte, men man må prøve da hele tiden å argumentere, og da er det veldig greit å ha kjenne til denne veilederen her, for da kan man på en måte henvise til denne veilederen, at det står jo her at det kan være fornuftig med skriftlighet. Så man må liksom gå inn i forhandlinger med dommeren. Man kan ikke bare legge seg helt flat hele tiden, men til slutt så må man gjøre det. Hvis det blir en utredning, så ender det alltid i en skriftlig rapport. Altså det er aldri muntlig. Og forskjellen er megling, da er sakkyndig en venn, på en måte i gåsøgne, men i en utredning så er sakkyndig ikke en venn. Altså da er det ikke en fiende, men det er da en som skal sette ting på spissen. Under meglingen så skal på en måte i teorien sakkyndig hjelpe begge foreldrene til å finne en god løsning. Men i en utredning så skal sakkyndig finne ut hva er det beste for barnet ditt, ikke noe diskusjon. Det er mer et pålegg, og det kan bli en glidende overgang der, hvor du er vant til at sakkyndig på en måte er en venn. Så plutselig så er sakkyndig en slags, kan du oppleve hvis du får rapporten mot deg, at det er en fiende. Og da er det ofte spørsmål, altså, er det greit at den samme sakkyndig din tar begge disse oppdragene? Eller bør man ha en for megling, og så en for en utredning? For kanskje den meglersakkyndig har bestemt seg, og da er det ikke så veldig spennende å ha en sånn person med videre i saken. Altså det, da ligger ofte løsningen i kortene, og det hvis du da har saken imot deg, så er det jo, da er det ikke noe poeng nesten å gå videre. I en sånn tradisjonell utredning, sånn som gir en skriftlig erklæring, det er det dommeren som bestemmer om det er behov for det. Altså der kan man argumentere, men det er også dommeren som bestemmer. Man kan klage på det om det ikke blir det, men også sånn,
I utgangspunktet så det dommeren som avgjør om det nødvendig. Men hvis partene enige, så blir det stort sett en skriftlig utredning. Hvis de vil det begge to. Så kan man tenke liksom i det meglingsinstituttet, hva liksom sakkyndiges rolle? Og det på en måte å bistå dommeren med særlig faglig kompetanse til å finne gode løsninger. Og det går veldig mye på å få ned konfliktnivået. Det liksom utgangspunktet. Men sakkyndige også mennesker, og de har også sine holdninger, så det jo ikke noe... Altså de fremstår ofte at det en vitenskap, men det ikke riktig, fordi på en måte de har sine også sånne personlige agendaer. Det var en sakkyndig som holdt foredrag her i vår, og han, sånn som jeg opplevde, så var han liksom, han mente at det var mødrene som var best på det, og fedrene var best på det, og det var liksom, han var ikke helt ung, og det klart at da har han sine holdninger til. Kanskje en yngre sakkyndig ville hatt en helt annen syn på det, han ville kanskje sagt noe helt annet. Dette også noe man må bare leve med, men dette en del av hele spillet, at sakkyndige forskjellige mennesker, og da må man prøve liksom å gå inn og tenke, hvem denne sakkyndige, og hvordan skal jeg håndtere denne sakkyndige? Det nytter ikke å ha noen sånn egen regel om at man skal gjøre sånn uansett, for sånn det ikke, for de forskjellige mennesker. Så ofte så blir de fremstilt som objektive, vitenskapelige personer, men det ikke sant. Altså, de er mennesker med subjektive meninger, som kan være fornuftige, men det ikke det, men altså, de kan også være subjektive i deres, og det ikke sikkert det det riktige. Altså det som da viktig kommer man ikke til en enighet til meglingen, og meglingen kan da strekke seg over opp til tre møter, normalt så det ett eller to, så går man over til da en sakkyndigutredning, og da må man tenke om man skal ha samme sakkyndig. Her står det litt om fagetiske utfordringer for en sakkyndig i en sak. Altså de skal vise respekt for klientens grunnleggende rettigheter og verdighet og integritet. Har bestrevet seg på å utvikle og opprettholde høy faglig kompetanse for å utføre sitt arbeid. Altså det betyr at de skal behandle deg med respekt. Men dessverre så det ikke så enkelt. Liksom, sakene er også mennesker. Liksom, det noen de møter liker, noen møter ikke. Det kan bli litt personlig. Men du kan forvente at, på en måte, at de behandler deg ordentlig og at de skal behandle deg rettferdig. Men det ikke alltid man føler det, uansett om dette står i veiledning. Altså, ha et profesjonelt og vitenskapelig ansvar. Altså, det som jeg sier, altså, de ofte subjektive, så man kan liksom ikke la seg blende av disse store ordene i den veilederen, fordi på en måte det sånn, det drømmen om at dette skal være et helt sånn fint, mykt, fint system, og alt er objektivt riktig, men det det ikke. Ha opptrådt ærlig, upartisk og respektfullt. Og det må man kunne forvente. Og så det en eller begge, at man ikke skal føle at sakkyndige presser deg for mye. Det skjer ikke, stort sett ikke i virkeligheten. Så veldig ofte så ender det med at dommeren sier at nå orker jeg ikke å høre mer, nå har vi holdt på hele dag, og nå må vi få en løsning, eller så må jeg ha en hovedforhandling. Hovedforhandling da blir det en normal rettssak, da det slutt på meglingen av. Og da hiver sakkyndig seg på, og da kommer du selvfølgelig helt på her deg, så hva gjør jeg? Tør jeg stå imot nå? Ikke sant? Er dette riktig? Hva gjør jeg nå? Så at du vil føle press i en sånn meglingssituasjon, det bare å innstille seg på, med en gang på forhånd. Det helt naivt å tro at man ikke blir utsatt for et voldsomt press. Her står det utidig press, og noen ganger så det rett og slett et utidig press. Det ikke det at ikke de mener det godt, men det føles nok for mange at det et utidig press. På en annen side, hvis man ikke hadde utøvd utidig presset, så hadde det kanskje bare blitt løsning i halvparten av sakene. Så det blir løst nå. Så det et nyttig utidig press. Men for deg personlig, så det viktig at ikke du lar de presse deg utidig. Men sånn som for systemets del, så det kanskje fornuftig. Og det forskjellig, så man kan ha sånne samfunnsvyr, og så må man ha vyr for sitt eget liv. Og det når du en rettssak, så må du tenke kun på din egen sak, og hva som best for ditt barn. Sakkyndig, han har taushetsplikt, eller hun har taushetsplikt. Men de kan vittne, selve sakkyndig i meglingen blir skiftet ut, så står det her i veilederen, at
For det første så står det sakkyndige og andre som har oppnevnt av retten og gjør tjeneste etter paragraf 61 første ledd, har ikke taushetsplikt overfor oppdragsgiver. Og det betyr selvfølgelig domstolen, så de kan fritt forklare seg for domstolene. Departementet antar at bestemmelsen om bevisforbud i tvistemålsloven heller ikke gjelder dersom oppdraget til den oppnevnte sakkyndige er avsluttet, f.eks. å oppnevne en ny sakkyndig. Den tidligere oppnevnte sakkyndige antas å kunne forklare seg som vitne eller sakkyndig vitne under hovedforhandling uten hinder av taushetsplikten. Ja, det betyr at, la oss si at du får en sakkyndig som på en måte du så støtter, som sier at ja, jeg mener at han eller hun bør ha omsorgen for barna. Og så sier den andre, nei, dette er bare tull, dette aksepterer jeg ikke, her vil jeg ha en hovedforhandling. Så kommer det da en ny sakkyndig som gjør en skriftlig utredning, så kommer da, de kommer stort sett som vitter da i hovedforhandlingen og skal forklare seg. Da kan du føre den forrige sakkyndige, som kanskje har det motsatte standpunktet av den nye sakkyndige, som motvitne. På en måte da blir det to sakkyndige mot hverandre. Så det er viktig å huske det, at hvis man har den første sakkyndige med seg, så kan man dra den med seg. Det er ikke så mange som tenker på det, men det kan ofte være veldig fornuftig. Og det er også en grunn til at man ofte må kjempe litt, kanskje for å få skriftlighet inn i disse her meglingene, for da kan man bruke det videre også, hvis det står fornuftige ting der. Advokatenes rolle, de er også litt forskjellige i meglingsinstituttet i forhold til når man går over til selve hovedforhandling, hvor man på en måte det er konflikt. I meglingen så skal vi ha en mye mindre fremtredende rolle. Altså vi skal på en måte presse klientene, men vi skal ikke tvinge klienten til å inngå en avtale klienten ikke ønsker. Altså det er ikke vår jobb. Altså vi skal akseptere, altså vi skal respektere klienten, samtidig så er vi forpliktet til å presse i en viss grad. Og det er et skjønn hvor langt vi skal presse. Men vi kan ikke si at hvis ikke du gjør som jeg sier noe, så er du idiot. Vi kan ikke si det. Vi kan ikke si at vi trekker oss, men vi kan si at vi mener at dette kanskje går galt, men dette er opp til deg. Vi har lov å presse, men det er ikke noe mer enn det. I gamle dager, når det ikke var dette meglingsgreiene, så var disse sakene om barn veldig sånn konfliktorienterte. Altså, vi snakket stort sett bare om hva som var galt den andre parten. Det er det ikke plass for i det meglingsinstituttet. Altså der blir du på en måte stoppet veldig kjapt hvis du holder på for mye om hva som er galt med den andre forelderen. Så på en måte sånn sett så er det en veldig fredelig og god ordning. Hvis man går til hovedforhandling så er man tilbake der man var i gamle dager, og der er det konfrontasjon. Da må man skal fortelle hva som er bra, hvorfor er jeg en flott far, hvorfor er hun en dårlig mor. Hva er det barna vil? Hva er det stygt barna har sagt om den? Hva har den gjort galt? Altså, da blir det veldig mye sånn. Men i meglingsinstituttet så er det ikke rom for det. Da kommer jeg tilbake til det jeg sa i starten. Derfor er det viktig å få frem i tilsvar og stemningen hvordan du ser på saken, så det er på en måte sagt. For du slipper ikke til i disse meglingsmøtene med disse tingene her. Her står det om dette med overgang mellom, altså fra megling til skriftlig utredning. Dette er en veldig viktig bestemmelse som veldig få enkelte virker som husker. Det er, i praksis antar departementet at retten normalt vil tillegge partene samtykke tillit stor betydning med hensyn til om den sakkyndige som meglet senere skal foreta en tradisjonell utredning. Og her er faktisk dommeren bundet av dette her, for det står stor betydning. Og det er veldig viktig å ha med seg, og hvis ikke advokaten din kjenner til dette, så må du informere om det, at dette har du hørt om, fordi da kan du på en måte kvitte deg med sakkyndig hvis du synes sakkyndig er helt bortreist. Kan du si det? Det står at i praksis antar departementet at retten normalt vil tillegge partenes samtykke tillit stor betydning med hensyn til om sakkyndig som er meglet, senere skal foreta tradisjonell utredning etter nummer 3. Dette står på side 23 i den veilederen som jeg holder på med nå. Det gjelder dommerens habilitet, så er det veldig sjelden at de blir inhabile, for de er veldig forsiktige med å presse. Men hvis de altså presser for langt, så skal også de ut. Hvis de på en måte sier at det er den beste løsningen, så er de utgangspunktet inhabile. Men de pleier å holde litt igjen, sånn at de slipper unna. Men sakkyndig er lettere, skal det være lettere å bli kvitt. Dommeren har en del sånne egne ting som dommeren kan gjøre. De har for eksempel rett til å innhente uttalelser fra barnevern eller sosialtjeneste hvis de syns det trengs. Og jeg hadde en sak
for et år siden, og der kalte faktisk dommeren inn barnevernet på eget initiativ som vittne I den saken. Men for, å få, for at folk skal kunne, sånne profesjonelle folk skal kunne forklare seg, så må taushetsplikten deres fritas. Og det må enten parten gjøre, hvis ikke for eksempel hvis barnevernet skal forklare seg en rettsak, og ikke en motparten samtykker, så må du gå til fylkesmannen I det fylket du bor, og så be om å få fritatt av taushetsplikten, og normalt så får man det fritatt, så det ikke noe problem, men det må gjøres. Og det veldig lurt å gjøre med en gang, fordi de bruker ut fire uker på, altså fylkesmannen bruker rundt fire uker på å få opphøvet den taushetsplikten, fordi det en saksbehandling der, og det går ikke så fort. Så det veldig viktig at det går kjapt, at man går rett på, man får avklart med en gang I stemningen, og motparten villig til å frita på taushetsplikten, sier motparten nei, da kan du gå til fylkesmannen. Og så skal dette fremlegges for barnevern om de synes det greit å forklare seg, og så hvis du vil ha tak I barnevernsdokumentene, så kan du også spørre og fritatt for det. Men samtidig, dette må gjøres fort, og du har da, det tar, må legge inn fire uker. Disse meglingsgreiene liksom litt av poenget at man skal prøve ut litt ting, altså man skal ikke, man skal liksom forsøke, liksom litt av vitsen på en måte at begge partene skal strekke seg litt, og da må man liksom prøve seg frem, og det betyr at man lager sånne ordninger, la oss si at man sier, la oss si at den ene vil ha 50-50, og den andre vil ikke ha det, altså. Sier kanskje, sier man, ja, da prøver vi 50-50 I tre måneder, og så kommer vi tilbake her, og så ser vi hvordan det har gått. Eller la oss si at det en som ikke har hatt noe særlig samvær, så sier vi, ok, du har hatt tre timer I uka, nå prøver vi åtte timer først I en uke, og så prøver vi overnatting etter fire uker, og så møtes vi her om fire måneder. Så på en måte spesielt, så kan man da prøve seg frem med sånn trappetrinsopplegg, og det kan være ofte veldig ordentlig måte å liksom og få erfaringer på hva som fungerer, og stort sett så fungerer det bra. Og da vil sakkyndige da følge dette underveis, og se, kanskje være med som sånn rådgiver også, så det kan være veldig nyttig verktøy, mye, mye mer nyttig verktøy enn denne konfliktorienteringen. Så, sånn sett så kan det ofte være et veldig godt utgangspunkt for å få en løsning, hvis man på en måte jobber inn sånne fleksible ting. Så kan selvfølgelig ene parten si at dette vil jeg ikke være med på, og da må du vurdere selv, dette bra nok? Skal jeg ta det jeg får nå, eller skal jeg sette det på spissen og be om at dommeren bestemmer? Det alltid et dilemma. Da et spørsmål hvor tøff man til å forhandle, om man greier å treffe akkurat innenfor, eller om man strekker stikket så langt at man faktisk det blir en hovedforhandling. Så det balansen, ikke sant? Og så presse så mye at du får maks ut av virkeligheten, kontra at du kommer et sted hvor du ikke vil være. Men blir du for redd, så kommer du ikke noen vei. Du må tørre å satse litt, ellers så får du ikke noe. Hvis du bare sitter og sier ja, ja, så blir du overkjørt. Et alternativ noen ganger at man kan stanse en sak. Det hvis, da må du stanse I seks måneder, og det ofte litt for lang tid. Men noen ganger, en sjelden gang, så skjer det at man stanser saken. Men da kan det ikke skje noe saken på seks måneder. Det man kan ofte oppleve I disse sakene at både I stevningen og tilsvaret, og også hvordan mor og far kommuniserer, hvor mor ofte mye mer problematiserende, mye mer ordrik, og far mer, på en måte ikke så flink til å, liksom, å ordlegge seg. Og det liksom en dårlig utgangspunkt hvis man vil få til dette, at man kan på en måte ikke akseptere å gå inn I den der tradisjonelle rollen der, altså man må på en måte bli flinkere på forhånd. Man må, hvis man ikke kan det på forhånd, så må man lære seg det. Altså I domstolen, det ikke et sted å lære å kommunisere godt. Altså hvis man ikke kommuniserer godt, så må man lære det før man kommer I retten. For der går det mye på kommunikasjon, hvordan dette ender. Så det veldig, veldig viktig å huske det, at det ikke en sånn treningsanstalt hvor man må ta god tid til å man blir møtt med respekt, og alle vil vente på at du kommer til poenget og sånn. Du må liksom, det veldig viktig å ha fokus på barnet, det den beste forklaringen. Fokusere på barnet. Hva viktig for mitt barn? Hvordan dette for mitt barn? Hvordan virker dette for mitt barn? Hold fokuset hele tiden på barnet ditt. Det det mest fornuftige. En viktig del av meglingen jo, hvis det barn som 7 år og eldre, jo å høre barnet. Barnets mening har blitt en viktig faktor. Det en høyesterettsdom fra 2007 på side 376.
Og der heter det et punkt som heter 23, som ekstremt viktig når det gjelder barns mening. Etter barnelovens 31 skal barn som har fylt 7 år få si sin mening før det blir tatt en avgjørelse om dets personlige forhold, blant annet om hvem av foreldrene skal bo hos. Når barnet har fylt 12 år skal det legge stor vekt på hva barnet mener. Det likevel ikke slik at barnets mening i seg selv skal være avgjørende. Barnet skal i utgangspunktet ikke, uansett alder og modenhet, pålegges det ansvar det å måtte velge mellom sine foreldre. Så kommer det et veldig viktig poeng, som litt essensen her, ikke sant? På den annen side må man, når barna har nådd en viss alder og har gitt klart uttrykk for en fast mening, legge betydelig vekt på dette. Ellers vil ordningen med rådspørre barna, som ofte innebærer en stor belastning for dem, kunne virke respektløst og krenkende. Er det referert til en paragraf eller en sideantall side her? Dette punkt i den dommen, punkt 23 i den dommen. Det heller ikke, og det fremgår av veiledningen, at det ikke utelukket at også yngre barn kan høres. Man kan faktisk høre barn under 7 år også, men det klart at jo yngre du jo mindre vekt har det. Det litt med modenhet til å høre. Det veldig sjelden at man hører mindre barn, men altså det er ikke noe veien for å gjøre det, men det ikke lovpålagt, og man skal ikke gjøre det. Så kan man jo stille seg spørsmål. For det første hvor mange ganger skal barnet ditt bli hørt? I hvilken setting skal barnet ditt bli hørt? Og har dette noe betydning egentlig? Det ideelle at barnet blir hørt både hos mor og far. Det eneste riktige, sånn jeg ser det stort sett, at ingen av foreldrene til stede når barnet blir hørt. Det syndes mot både det at barnet bare blir hørt ett sted, eller at en av foreldrene til stede. Og da blir forklaringen selvfølgelig preget av det. Og det veldig viktig at man får med et mandat, at barnet skal høres begge steder. Hvis det skal møtes på sakkyndigs kontor, så det faktisk poeng hvem som skal følge barnet. Fordi den som følger barnet kan selvfølgelig påvirke barnet. Og da jo regelen at jo mindre barn jo lettere det å påvirke dem. Altså eldre barn ikke så lett å påvirke, men jo yngre, jo lettere det å påvirke. Jeg mener ikke at man skal være helt paranoid, for stort sett så har jeg inntrykk at barn sier det de mener, og de flinke til å si det de mener, men man skal ikke undervurdere disse mekanismene her. Så det sunneste at de blir hørt hos begge foreldrene, uten foreldrene til stede. Det må dere, hvis ikke noen andre tar det opp, så må dere passe på advokaten deres tar det opp. Dere kan ikke være sikre på at de andre vet dette, eller at de tar hensyn til det. Og det som viktig for barna å skjønne at de bestemmer ikke selv, men de skal si sin mening. Det en veldig viktig forskjell. Og så det spørsmålet, hvordan skal dere presentere da det at barna skal snakke med en sakkyndig? Det dere kan si at nå skal du snakke med en som skal hjelpe mamma og pappa med å bli enige om dere, for du vet jo at vi litt uenige om hvor mye du skal være hos hverandre. Og da det viktig at du sier hva som viktig for deg, og ikke hva som viktig for mamma og pappa. Det stort sett det som lov å si. Det ikke påvirkende, men da støtter dere på en måte at barna vil vare seg selv, og at det viktig. Og så det sånn at hvis ikke barna har lyst til å si det, si noe, så slipper de. Altså, det ikke en forklaringsplikt, det en forklaringsrett. Og det to forskjellige ting. Så det noen barn sier bare at jeg vil ikke snakke, dette voksne, de voksne får ordne opp dette, jeg vil ikke ha noe med dette å gjøre. Og det helt greit. Og da må sakkyndig på en måte finne andre kilder til hva som det riktige. Sakkyndig som snakker med, det stort sett sakkyndig som snakker med barna, men dommeren kan også gjøre det, så det sånn at det jo ikke alltid barnet uttrykker det som en reell vilje, noen ganger så det påvirket, andre ganger så forklarer barnet seg i regi, altså fordi den ser synd på en av foreldrene, så sier han det liksom det, forklarer han seg litt for å på en måte ivareta den ene foreldren, fordi jeg tenker at jeg må hjelpe det foreldrene min. Og da det viktig selvfølgelig at sakkyndige snakker med andre rundt barnet, så kan kanskje få noen andre motargumenter, kanskje ikke barnet har kommet med en riktig forklaring, kanskje det litt mer avansert, eller kanskje det litt annerledes enn barnet har sagt. Og det litt opp til din egen, det litt ditt ansvar også, ikke sant, å få frem det andre aspektet, men stort sett så vil jeg si at jeg synes barn i hovedsak kommer gode forklaringer, og det synes stort sett så virker det som klientene og motparten føler at det mye fornuftig, at det stort sett virkeligheten som kommer frem. Det ikke alltid, men ofte så det.
men man skal ikke undervurdere det, fordi påvirkning er en skummel kilde i dette her. Og klart hvis barnet ditt sier at jeg opplever sånn, jeg vil ha det sånn, så er det klart at det er jo ikke så lett for andre å si nei, sånn skal det ikke være. Altså hvis en 13-14-åring sier at jeg vil bo hos mor, eller jeg vil bo hos far, så er det ikke så lett å stoppe det. Og da er det noen ganger så ærløpet kjørt, selv om det er påvirkt eller ikke. Hvis man kommer til hovedforhandling, så kan man unngå hovedforhandling. Det er jo en forutsetning at partene samtykker, og da kan dommeren si at jeg kan godt avsi en avgjørelse her, men da blir det ikke noe nye møter i retten. Hvis du er helt sikker på at du har fått frem saken din mer enn godt nok, så kan man faktisk foreslå det. Ulempen er at noen er så late av dommeren som har skjønt poenget, og så har de absolutt ikke skjønt det i hele tatt. Og da er det en risiko. Men hvis du er 100% sikker, så er det et alternativ. Hvis partene er enige og saken er godt nok opplyst, så kan domstolen sitte på kontoret sitt og ta avgjørelsen. Uten at dere, og det er selvfølgelig, man sparer penger på det. Etter fire-fem år, så kom det et rundbrev til dommer, advokater og sakkyndige, hvor de på en måte, denne ordningen var evaluert, altså man skulle se liksom hvilke erfaringer man hadde kommet med den ordningen, og hva man skulle jobbe videre med. Dette var i 2004, ikke sant? Så dette har jeg holdt på nå i 7 år. Og da var det en psykolog som heter Katrin Koch, som hadde evaluert denne ordningen, og hun kom til at foreldrene var mer fornøyde med denne prosessen enn tidligere, og det tror jeg er riktig, at fordelen i ordningen er at det er veldig mange saker, de fleste sakene blir jo løst via den ordningen her. Det blir stort sett bare meglinger. Det er ikke så ofte at det ender med dommer lenger. Sånn sett så fungerer den, ikke sant? Og så var det liksom hva folk er opptatt av, både dommer og advokater og sakene er opptatt av saksbehandlingsregler representerer en positiv endring, særlig på grunn av at den blir raskere og mer fleksibel. Altså raskere. Og da kommer jeg inn på det jeg sa i sted, altså går det for fort, så må man prøve å stritte imot. Det er greit at det går fort, men det må være en grense fort det går. For, altså, det må være sånn at man får pustet og fått med seg poengene. Ikke sant? Man må ikke bare være med på at dette skal gå fort, og så kan man bare akseptere at nei, vi ikke hører på det, vi ikke hører det, vi ikke hører det. Altså det kan man ikke akseptere. Ikke sant? Man må få presentert saken sin ordentlig, ellers så går det for fort. Økt fleksibilitet i virkemidler, det er riktig, men stort sett så er det et system at stevning og tilsvar blir sendt inn, og så kommer det rettsmøtet, og så kommer sakkyndig. Så det er egentlig ikke så veldig fleksibelt, men altså det som er fleksibelt er at på en måte at det er gratis med sakkyndig, og at de kan på en måte takle saken litt forskjellig. Ansvarliggjøring av foreldrene og løsningsfokusering, det er i hvert fall sikkert, det fungerer veldig bra. Altså at begge partene blir ofte satt under press på å tenke ut hvilken rolle har jeg i dette her, og de fleste er flinke til å reflektere rundt det. Det er viktig i den meglingsprosessen, og er også tørre å være litt åpen for at alle har litt feil. At man kan ikke bare skylde på andre hele tiden, det fungerer ikke. Så det er alltid to om, men ofte så er det mye mer den ene som er ansvarlig enn den andre. Og det er ikke så lett å få til norske domstoler lenger. Det er nesten litt slutt at liksom, nå er det stort sett at begge er en del av konflikten, og begge må skjerpe seg. Men det er ikke alltid sånn, nå her så er det faktisk den ene som er verst. Og det er utfordringen, og det er kanskje svakhet i systemet, at alt skal på en måte dempes. Mer fokus på barns interesser og behov, det er også riktig. Mer rom for utprøving og dialog, det er også riktig. Og så kommer fare for tilsløring, slik at viktige opplysninger om for eksempel vold, rus eller personlige forhold ikke kommer frem. Altså det er noe de da blir klar over, at det er kanskje noe som forsvinner i gjørma her på en måte, fordi vi vil at alle skal være snille. Tidsfaktoren, noen ganger blir det for liten tid til grunnarbeidet, det var det jeg tok opp i sted. Saksbehandlingen er for personavhengig, og det var det jeg sa om både om hvem er advokaten din, hvem er sakkyndig, hvem er dommer. Saksbehandling blir fort for løsningsorientert, uegnede saker forsøkes meklet, og utøvelse av utidig press på private parter. Men er du klar over disse tingene på forhånd, så kan du på en måte forberede deg på det, og da er det lettere å håndtere det, enn hvis du får det rett i fleisen når du er i retten. Så det er det det går på, at du må på en måte være forberedt. Da er det mye mindre dramatisk når du vet at det der kommer, for det kommer uansett.
Her står det, altså for eksempel, etter denne evalueringen så sier departementet vi anbefaler at både dommer, advokater og sakkyndige har fokus på å synliggjøre og legge til rette for opplysninger om eventuelt særlig problematikk kommer frem så tidlig som mulig, herunder prosesskrift og i partsforklaringen av første saksforberedende møte. Da må gis tilstrekkelig tid og rom for at også alvorlige forhold blir belyst, og det må være bevissthet rundt at styrkeforhold mellom foreldrene kan være ulikt. Og her er det sånn, hvis du tar opp noe, da, noe som ikke er helt greit i disse meglingene, så kan du fort føle seg som festbrems. Men det må på en måte de som er profesjonelle tåle. Men det er klart, hvis du får da dommeren mot deg og sakkyndig mot deg, så er det ikke så lett allikevel. Men på en måte der må man, hvis man virkelig mener noe alvorlig, så har man forpliktet på barnet, sitt eget barns vegne, at det er å ta tak og stritte mot. Altså man kan ikke tenke at mitt barn skal offres fordi noen vil ha effektivitet, eller at de orker ikke høre om problemer. Altså der er det du som har ansvaret for støttende fot. Hvis ikke noen andre gjør det, så må du gjøre det selv. Nå står det et punkt her om gjentatte søksmål. Det er ikke så mye av dem, det er en del gjengangere i domstolene. Det er en stor belastning for foreldre og barn at en sak om samvær eller bosted ofte over tid verserer i rettssystemet uten at det skapes ro rundt barnets omsorgssituasjon. I disse sakene vil det være særlig viktig med tidligst mulig identifisering av sakens karakter og riktig virkemiddelbruk. Og da mener de på en måte at hvis det er tredje gang du er i domstolen med samme barna, så skal man kanskje da heller bare gå rett på sakkyndig utredning. Og droppe hele meglingsgreiene, fordi på en måte det blir bare å holde på. Så på et eller annet tidspunkt så må man gi opp. Men i en førstegangssak så er den meglingen en selvfølge. Altså det er veldig, stort sett veldig fornuftig. Da går jeg over til slutt til dette seminaret som skal være nå. Som liksom er en ny slags evaluering da, av i ordningen. Og det de tar opp der er at de setter i spørsmål kritikk mot saksbehandlingen for meglingsvillig i alle saker. Da skal jeg lese opp en mail jeg fikk en gang av en dommer, så jeg kan bare se hvordan systemet er. Altså der var det på en måte den ene parten som var, gjorde mye uakseptabelt, altså det var ikke bra. Og da kan du, hvis du føler at det haster for barnet ditt, så kan du be om å få en midlertidig avgjørelse. Det betyr at da sier du at jeg vil ikke vente på hovedforhandling, jeg vil ha en avgjørelse nå, som virker nå, for dette er ikke, barnet mitt blir skadet av dette her. Så dette, vi kan ikke vente nå med 3 måneders megling og vente til dere finner ut dette. Her er det skjedd så mye åpenbart at her må dere ta tak. Altså det var utgangspunktet her, så kommer denne mailen tilbake. Til orientering, meglige, det er dommeren som skriver, meglige er svært mange familiesaker, ikke sant? Og da i seg selv så på en måte så blir du litt sånn bondefanget, ikke sant? Og så skal du takle det, akkurat som jeg har hatt leger som vitner på motparten som sier liksom, altså min klient er det verste svinet jeg har møtt i min 40 års lege, ikke sant? Det er ikke noe argument, men på en måte så blir det et argument på en måte, fordi på en måte at de påberoper seg et eller annet som vi ikke kan matche. Det er sjelden at jeg ber den sakkyndige foreta seg noe før det første møtet, da hadde vi bedt om det. Så da blir det bare avfeid. Altså det hadde vært en annen dommer, så hadde dommeren sagt ja, det var en kjempegod idé. Men her blir det bare helt avfeit, og det er fordi dommerne er forskjellige, og det er et svakhet i systemet, hvor de på en måte, det er litt opp til de hvordan det skal være, og da må jeg på en måte prøve å stritte imot, ikke sant? Det er min oppgave da, eller partens oppgave. Bakgrunnen for dette er at erfaringsmessig er det mest hensiktsmessig at dommer og sakkyndige sammen hører partene i retten, og deretter samråder partene og advokatene og blir enige om sakkyndiges videre mandat, herunder sakens videre fremdrift. Altså det vi sier at det haster for barnet, så blir du møtt med dette tullet her. Og det er liksom litt utfordringen, det er liksom ulempen med denne ordningen, er at altså hun mener, dommeren mener selvfølgelig ikke at dette er tull, det er jeg som mener det er tull, ikke dommeren. Den dommeren synes dette er kjempesmart. Men dette er ulempen når man lager sånne generelle regler, at man blir møtt med sånt, så det er nesten umulig. Så nå er liksom det hastegreiene er nesten forsvunnet fra norsk domstol. Det skal være ganske grove ting nå, du skal ha ganske kraftige beviser hvis du skal kunne få en sånn rask avgjørelse nå, uten å gå denne her disse 3 månedene først. Da står det her, fleksible saksbehandlingsregler. Reglene er ment å være fleksible, det funker. Fleksibilitet tilpasses saken eller dommeren, og det er det jeg har tatt opp, ikke sant? Er det dommeren vi skal, som reglene skal tilpasses, eller er det deg, eller saken din, eller barnet ditt, ulempe ved ulik saksbehandling, samordning av tingrett, regionen.
det det jeg tar opp, ikke sant? Noen dommere mener det, og noen dommere det. Kanskje etter hvert så ville det bli mer enhetlig, og da kunne jeg sluppet oss hit og si det. Kanskje vi hadde hatt da et eller annet likt system overalt. Så vil de ta opp, altså denne meglingen er ikke det vi kaller rettsmegling. Altså i andre saker så har man også rettsmegling, dette er bare en mer vanlig megling. Dommeren kan ikke ha særmøte med partene. Altså dommeren kan ikke møte dere alene, men sakkyndig kan gjøre det. Det det anledning til. Den sakkyndige kan ha samtaler, men neppe tenkt som systematisk mekling. Men det gjør man innimellom, og det veldig effektivt. Hvis dere kjenner at det butter fullstendig, så noen ganger så det lurt å si kanskje sakkyndige kan snakke med far og advokaten en gang, og så mor og advokaten en gang, og så kanskje gå litt frem og tilbake. Og der løser man veldig mange saker hvis det butter fullstendig. For der kan ofte sakkyndige være litt mer fri i enrom, og det kan du være selv, og da kan du liksom si litt mer hva du virkelig mener. Der kan du komme litt mer til, så ofte noen ganger kan det være veldig lurt hvis du kjenner at dette blir helt gærent, og be om særmøte. Eventuelt avslutte rettsmøte, og ha, ikke sant, det det hvis man ikke blir enig. Dommeren skal ikke sette frem forslag til løsning, gi råd eller gi uttrykk for synspunkter som egnet til å svekke tilliten til rettens upartiskhet. Altså det gjør de. De pakker inn så godt de kan. Du vil ofte få veldig klare meldinger, og da må du bare takle det der og da. Rammene for megling. Er det noen saker som ikke bør megles? Det det spørsmål, og det har vel jeg egentlig snakket om. Det det kanskje noen ganger så bør man kanskje da droppe hele meglingen. Problemet at de fleste advokater føler da at de gjør noe galt, altså fordi dette har blitt så normalt, så de føler på en måte at de på en måte nesten krenker dommeren. Det litt så å få den følelsen at du nesten litt slem hvis du ikke vil ha megling. Noen ganger så må du kanskje være litt slem. Men det i normale tilfeller så trenger du ikke det, men selv i de ikke normale tilfeller så må man være, må man tørre liksom å være litt annerledes og si nei takk. Sakkyndiges arbeid, det deltakelse i saksforberedende møte, samtale med barn, foreldre, komparenter, skriftlige rapporter, notater, vurderinger, erklæring av viktighet, avgrensede tema, deltakelse i hovedforhandling. Arbeid før første saksforberedende rettsmøte, samtale med foreldrene, informasjonsinnhenting og klargjøring for megling. Inntekende komparentopplysninger, samtale med barna. Dette jo helt motsatt av det jeg fikk i den mailen. Det viser egentlig hva problemet er. Hvis jeg skal avslutte, så vil jeg bare, jeg har ikke prøvd å skremme noen til å megle, ikke megle her. Dette et genialt system, men det har svakheter. Hvis du skal få maks ut av det, så det viktig at du godt forberedt på forhånd. At du har flinke folk rundt deg, og at du vet hva som skjer. Gjerne les gjerne den der veiledningen på forhånd, så går det stort sett mye bedre. Så det bare forberedelser og å være klok. Takk.